President, det er vel med en viss følelse at jeg har vært her før, diskuterende akkurat samme saken. Heldigvis så er vi i en litt annen situasjon enn vi var for ett år siden. Vi er i en situasjon hvor, selv om smittetallene er høye, så er svært mange vaksinerte. Svært mange har fått en tredje dose. Svært mange deler av vårt samfunn kan fungere godt. Likevel er det ingen tvil om at belastningen vi har overfor både førstelinjen i kommunene og på sykehusene er så stor. Ikke minst på grunn av lengden dette har pågått, at det er nødvendig å ha ordentlige smitteverntiltak som bidrar til at vi har kontroll. Det er heller ikke vanskelig å forstå hvor håpløst og vanskelig dette føles for en næring som har måttet ta mesteparten av de inngripende tiltakene. Tirsdag hadde jeg møte med en rekke næringsdrivende innenfor reiseliv og restaurantvirksomhet i Bergen. Det er klart håpløsheten er stor. Det de ønsker seg mest av alt er en forutsigbarhet fremover. Et forutsigbarhet på kompensasjonsordninger, fleksible og gode ordninger, men også en forutsigbarhet på når det er trygt nok til å starte opp, fordi et opp og ned er veldig krevende på kort tid. Så det er ingen grunn til å ikke si at det kunne vært greit å vært for å heve skjenketaket av hensyn til næringen, og heve forbud om det. Men det er altså ikke det som er bakgrunnen for at vi er nødt til å jobbe med disse sakene. Det er en smitte som vi er nødt til å forholde oss til. Og vi har en vifte av tiltak vi kan bruke. Og valget av tiltak i den viften har denne av Stortinget gitt regjeringen i ansvar å forvalte. Derfor dreier denne saken for oss i Høyre seg ikke om spørsmål om hvilket smitteverntiltak som er riktig, men hvem som skal fatte vedtakene. Og vi mener at det er regjeringens ansvar og plikt å sikre og håndtere dette. Det mente vi i januar i fjor, og det mener vi altså i januar i år også, uansett hvilken posisjon vi sitter i. For det er sånn at vi har pålagt en regjering fra Stortinget senest med revideringen av smittevernloven i 2019. Har vi pålagt ansvaret på dette til regjeringen å se helheten i. Og da må vi ha tillit til og ja, at regjeringen faktisk gjør de riktige vurderingene, og ikke overta ansvaret uten noe særlig annet grunnlag enn det som er offentlig gitt uttrykk for fra regjeringens side for å gjøre andre valg. Derfor vil vi i utgangspunktet si at det er helt grunnleggende for oss at vi ikke skal gå inn og plukke hvilke smitteverntiltak som er til stede. Selv om viften er flere, andre tiltak kan velges, men vi er enige i formålet, nemlig at vi må få ned møteplassene mellom folk. Vi må sørge for at folk klarer å holde meteren, og vi må sørge for at smittevernet er der. Men det er altså regjeringens ansvar og plikt å sørge for å ta de riktige valgene i denne sammenhengen. Å fastsette smitteverntiltak er krevende, og det er summen av tiltak som er viktig. Det er derfor også vanskelig å snakke om hvert enkelt tiltak, uavhengig av hva alternativene skulle være. Og denne helheten har vi fagmyndigheter til og gi råd om, og vi har en regjering til å fastsette vedtakene rundt det. Der er lagt frem flere forslag, altså vi kommer til å stemme imot utifra et prinsipielt synspunkt knyttet til forholdet mellom staten, eller forholdet mellom regjeringen og Stortinget. Det er også flere andre forslag som er fremmet i forbindelse med denne saken. De fleste av de forslagene har som en implisitet at regjeringen ikke følger den smittevernloven Stortinget har. Det har ikke jeg noe grunnlag for å si at de ikke gjør. Vi kommer også til å stemme imot de forslagene som er fremmet, utifra at vi mener at vi må forvente at regjeringen følger reglene. Og hvis de ikke følger reglene som ligger i smittevernloven, ja, så er det altså en sak som da kontrollkomiteen og andre må vurdere etterpå om det er gjort på en riktig måte. Men det er ett område vi har lov å gi en anbefaling til regjeringen. Det er nemlig sånn at vi begynte fra 21. januar i fjor å offentliggjøre begrunnelsene våre på regjeringen.no for alle typer inngripende smittevernstiltak, utifra diskusjonen som hadde vært om dette.
Det synes å ha glippet for regjeringen. Det er ingen oppdateringer eller offentliggjøringer på regjeringen.no av begrunnelsene for dette siden 28. april. Det betyr at de innstrammingsvedtakene som er gjort, ikke er begrunnet på samme måten. Jeg vil anbefale regjeringen å gå tilbake igjen til den praksisen.